Hey, from the moment of my opened eye, been looking for a guided light to lead me on my way. Yeah, lost, struggling to make the top. A slipping grip can't hold me up. It's the game of life we play. This moment rolling up, a speeding train can hold it up. You and I, we lost our way. You cheated light and ran away, and I got stuck with a knife in me. And this pain won't go away, go away. But still, when everything comes crashing down, når nå er plutselig i karantene, for nå er jeg ferdig testet, da er å levere glasset mettet. Og det er 18,5 minus og solskin, så da bruker jeg munnbind rett og slett bare for at det da blir et så frøsinn. Det var lurt. Men lue, det har jeg glemt. Se på snuker, han. Ikke akkurat nå, for det er pause i snukeren. Det tar litt tid før det kommer ny match. Strikker. Nå er jeg snart, så jeg skal... Altså, jeg tror ikke jeg skal ta det til ærmer han da, men jeg har i hvert fall strikket den biten som er liksom første etappa i den her waffle-svetteren. Så jeg strikker litt på sokker i dag. Og nå så ser jeg på Alice. Ultøsene, hun skravler like mye og lenge som meg, og det er bra, men jeg må se litt i etapper da, for jeg rekker ut igjen i offs. Nei, nå må kose jeg meg. Hoster litt så mye i dag. Det er mye bedre med det. Jeg hoster litt fortsatt, men ikke slik som i går. Det var verst når jeg var ute, egentlig, med kald luft. Men det overlever jeg. Så nå er det bare å vente på prøvesvar, og så får vi komme til parbåt, det er ikke. Morgen skal jeg studere litt. Jeg tror jeg slår sammen to dager, en sånn liten snutt. Så blir det jo greit. Får dere se litt. Nydelig vær i dag, og jeg tror det blir meldt kjempefint vær i morgen. Så jeg gleder meg til. Da skal jeg ta meg en tur ut. For det er lov. Så lenge jeg ikke er ute blant folk. Og det er jo ganske greit her da. Det er ikke noen fare. Så sånn er det. Ja, men da får dere bare følge med videre, så får vi se da, om vi kommer ut med deres uten etter hvert. Alright. Well, I've been down so long that my mind can't get no rest. No rest.
Her ligger vi. Marianne bestemte seg at hun skulle ligge oppå meg, og hun røyter noe grådig. Men hun får noen follow til deg, da. Fordi at hun er dronninga. Så jeg får ikke gjort noe akkurat da. Fordi hun skulle ligge her. Så viser jeg på dårlig opplegg på TV-en. Jeg har fått svar på testen min. Jeg er negativ. Det er ingen egentlig meg. Men det er jeg. Åh, det er godt. Da skal jeg prøve å få gjort litt. Lese litt pensum. For lagt ut det småsnuttet, så det blir liksom en sånn lang, litt lengre enn med mange småsnutter ifra flere dager, men det får gå. Jeg bare så og tenkte på en ting, og så tenkte jeg at dette kan bli som min siste før jeg på en måte legger det ut da. Jeg vet ikke hvordan det er med deg, men jeg fikk sånn plutselig, jeg skal egentlig lese pensum og sånn. Da, når jeg skal lese pensum, og jeg synes at pensum er litt trått å lese, da, så har jeg en tendens til å finne på andre ting. Og så, før i dag, så begynte jeg å se på Downton Abbey. Jeg har ikke sett på Downton Abbey før, så startet på sesong 1, episode 1, så nå har jeg sett 2 episoder til det. Og så løpet en uke her, for jeg frøs litt på beina, så har jeg strikket meg, jeg har ikke montert han da, men jeg strikker meg tøffelig. Sånne doble tøffler, like du, så jeg har det bare å sy sammen her da. Og så brett dem inn i den. Og så lurer jeg på, er dette her i sånn her tidlig sånn 40-årskrise-greie? Altså at jeg liksom tenker på at jeg begynner å bli litt gammel. At jeg ser på sånn britisk kostymedrama og strikke med tøfler, for det er frys på beina. Det er liksom ikke hurra med rundt på lørdagskveld lenger. Det
måten. Da må jeg ærlig innrømme. Jeg vet ikke hva det ikke er det her. Altså. Ja, fryktelig. Jeg tror det blir bra. Altså, strikke noen rester. Noe, ikke rester, men strikke noen lagergreier. Og de veier litt også. Så det er jo 150-175 gram eller noe sånt nå. Jeg ser tøffel da. Så det blir jo bra. Men ja, er det for deg jeg begynner å nærme meg nå? Det er jo, i dag er lørdag, så det er nøyaktig en uke til jeg biker. Ja, at jeg blir 29 da, for ikke god. Ja. Nei. Det er bare en tanke. Er Downton Abbey og doble tøffler litt sånn 40-årskrise? Er det det? Ja, nei. Jeg får glede deg til neste snutt. Nå tror jeg skal bare samle til det for lagt ut. Kos deg. Ha en fin lørdag. Ha det.